Hjertelig velkommen tilbake, kjære internett, til en helt ny episode av Carl spiller Earthbound. Og nå skal vi ta. Vi skal inn på Game Corner, og skal vi banke han der Frank, han der mafia-møkka-mann som styrer The Game Corner. Og her er det noen sånne sharks, som vi banket et par av i forrige episode. It was you. You beat up my buddy, didn't you? You better just beat it. Ja. Jeg levelet bittelitt off-cam. Ikke mye, men jeg levelet opp en level, og så tok jeg og kjøpte det der cheap braceletet som var på butikken i forrige episode, som ikke vi hadde råd til. Men nå hadde jeg råd til det, fordi vi hadde banket noen sånne sharks. Så jeg har vært og shoppet, og levelet, som sagt, litt rann. Så nå er vi kanskje snart klar for boss. Skal bare ta disse her, tenker jeg, så vil jeg tro vi er klare. You sound like a real whiner to me. Don't get lippy, or I'll kick your butt. Ja, han vil ikke slåss han. Så greit. Hallo! To tell you the truth, I like drinking tea and eating fresh vegetables. But that doesn't fit my super cool image. Guess I'll just have to accept this about myself. Ja. Spit, spit, saliva, spit, spit. Do you want some gum? Get your own, twit. Oh. When you buy an item that should be equipped, do you bother to actually equip it? I gave a hint to my own enemy. I'm such a rockin' dude. I obviously have total confidence in my own abilities. So, are you ready to get it on, Spanky? Oi, oi, oi. Han var selvsikker, men ikke så lenge, for nå skal vi grusen. Et slag, så grusa vi den. Fy faen, ei. Jeg har fortsatt ikke levelet opp. Jeg trodde jeg skulle få en level til her inne. Frank has an incredibly powerful weapon. If you get your hands on it, I bet you can stand against any enemy. Jaså? Det hørtes interessant ut. Hey kid, you want to become a member? No. Don't be such a snob. Okay. Yes man, junior. Nå skal du treffe bakken du av. Der tenker jeg han var der. Ja da. Down for the count. Level 6. Kjempebra. Da tror jeg faktisk at vi er klare, ass. Det kan hende vi kommer til å dø nå, men jeg er positiv. Jeg velger å tenke positivt. Sånn. Nå er jeg 11. Jeg burde kanskje hatt mer health. Men vi gambler på at det går bra. Det er ikke mer health, men mer magic, mener jeg. Ok. Boss time! Jeg er klar. Hallo, Frank. I'm Frank. You are? Come on. Can you at least say your name? Oi, oi, oi. Nei, Frank, vet du. Fy faen, Bash. Oh, shit! Han tok en del skade på meg. Dæven. Hamburger. Oh, shit, det gikk så... Ja. Akkurat. Ja, men da fikk vi sett game over-skjermen nå. Looks like you got your head handed to you, so how about giving it another shot? Yes. Ja, den var kjip. Den var kjip. Han pleier ikke å være, han fikk sånn smash, sånn critical hit. Og så er vi helt tilbake, ja, akkurat, hos mamma. Så bra. Ja, ja, men da, vet du hva? Vi har i hvert fall ikke mistet noen levels, så vidt jeg har skjønt. Neida, vi er fortsatt samme. Samme greier. Men vi har ikke noen pipi. Det var rart. De var rart. Kan vi få pipi av mamma? Ja, ja, men det var et eksempel på at det spillet her kan være ganske brutalt, ganske vanskelig. Eat some fjert and scoot up to bed. Da spiser vi litt fjert. Ok. Kjempers. Jeg hadde ikke trodd at det skulle være så vanskelig, ass. Jeg trodde liksom jeg hadde sjans til å ta han. Men den gang jeg. Kan hende jeg bare hadde veldig uflaks. At jeg kan ta han nå. Jeg har en følelse av det, ass. At jeg kan banken. Jeg kan banken. Nå skal jeg... Oi! Her var du, ja. Spiteful crow. De er ikke så skumle lenger. Det er på en måte... Det er på en måte greit. Sånn. Det var så kuggy. Thank you very much. Men jeg skulle bort til han der Liar Exaggerate, så han tar vi en tur til med en gang. Du, slutt å være så nærme.
Dere er alt for lette nå. Gir ikke å slåss. Oi. Greit. Jeg trodde liksom at de skulle bli redde for meg nå. Det er mulig ikke det skjer før du banker Frank. At det er da de liksom, oh shit. Kødder ikke med han, ass. Kødder ikke med Ness. Her, ja. Nå er han Liar Sajid. Halla! Nå skal vi ned i kjelleren hans. Høres ut som en kjempegod idé. I'm doing this because I trust you. First, let's go to the basement. I can tell by the look on your face you don't want to hang out, do you? That's alright. After all, we're not even related. Oi, dette her blir bare eklere og eklere. I know you think I'm a big liar, but maybe I'll surprise you. Det her er meget ubehagelig. Men, vi... Greit nok at Earthbound har sine mørke sider, men så dark blir det ikke, jeg tror. Jeg tror ikke vi må deale med den slags her. Det kommer ikke før neste spill. So Ness, buddy. I found proof of a great treasure. A huge haul. Yeah, I'll show you. You're the only one. Come on. Vis meg skatten din. Oi, der var den. If this is a sign of what lies below, I just need a little time. My destiny is to find and dig up the buried treasure. I'll eat garlic and work out to help strengthen myself. Go home now. You're getting in the way of my work. You may start to get greedy thoughts. Oi, oi. The golden statue is glowing strangely. Ja, ja. Men da forter jeg meg tilbake til Frank, og så kutter jeg til det. Ok, vi tilbake i Jonette, og nå tenker jeg skal bruke den telefonen på hotellet og ringe fatteren, sånn at vi ikke må starte helt tilbake der neste gang. Picked up receiver, dad. Oi, han har... Ja, ok. Vi har $142 i banken. Kjempebra. Da tar vi record. Så har vi savet. Og da... bla bla bla, ja. Og da betyr det at vi starter her, i stedet for å starte opp hos mamma, når vi dør. Slash, hvis vi dør. Men hva er statusen nå? Ok. Jeg har 60 HP og 21 PP. Det burde holde. Det burde holde. Jeg prøver igjen, ja. Jeg er ikke overbevist om at jeg var for lav level. Oi, oi, oi. Der var det mye mekka folk. Jeg kunne levelet opp litt til, men det er kjedelig. Så vi tar... hopper rett på game. Og nå kan vi gå rett til Frank. Det også er en fordel. Ok, Frank. Da kjører vi en rematch. For svarte svingene. Jeg har ikke noen ting jeg kan hive. Nei, det er jeg ikke. Jeg har masse items, men ikke noe brukbart. Frank said something nasty. Han banna sikkert. Came out swinging. Oi. Ja, so far so good. Brandishen. Oi, den der er ikke bra. Vet du hva? Jeg bruker en PSI med en gang. Came out swinging. Let's try life. Ok. Det er så groovy musikk, ass. Fy farlig. Frank said something nasty igjen. Og der tok vi Frank! Fytti farlig! Ikke som bare det. Og... er det over? Fail-proof Frank can't be beaten. Puff, puff, puff. And this is Frankenstein Mach 2. Oi, alla. Nå er den ordentlige bossen. Frankenstein Mach 2. Han er, så vidt jeg husker, ganske vanskelig. Men jeg tror det skal være... Nei, jeg tror det skal være mulig å ta han. Så lenge jeg bare har litt flaks. Og ikke har noe uflaks. Som er litt mye å be om av det spillet her noen ganger. Oi, shit, 35 HP. Daven, da må jeg heale. Nei, åh. Jeg lurer på om det er sånn at, ja. Nest, ja, ikke sant. Ikke sant. Han angriper annenhver turn. Men jeg tror ikke det hjelper om, eller jeg vet ikke om det hjelper om jeg defender annenhver. Ja, det klarte den. Jeg klarte den. Jeg tok den, ass. Det var bare uflaks første gangen.
Jeg har ikke levelet opp engang. Så... Ok. This is my first defeat. Fail-proof Frank is now just failure, Frank. I know you've been asking around, so I'll tell you about Giant Step. It seems to be quite a powerful spot. Some kind of special power stored there that allows certain people to perform wondrous feats. However, a monster sucked up all the energy on that spot. It's difficult to get to Giant Step, that's all I know. I suggest you collect more information on your own. The entrance to the path leading to Giant Step is behind the towering entertainer's shack. Perkle, the mayor of Ornette, has the key to the shack. Ness, you've become stronger than I. Your adventure is just beginning. Ja. Banka en mafiaboss. Banka en mafiaboss. Yeah. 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 Ja. Det var det. Kanskje vi skal ta en natt på hotellet nå som vi har fått litt penger. Kanskje det hadde vært, vært lurt. Men, oi. Nice. Jeg lurer på, hvis ikke jeg tar helt feil nå, så, så er det en ny boss. Veldig kjapt. Og det er litt skummelt. Ja, han har vi pratet med før. Det er greit. Men vi får prøve å snakke med The Mayor. Bargemester. Hallois! Thank you so much for all your help! For nå har hun fått med seg at jeg har banket Franket, så da er ikke noe... Da får jeg lov å snakke med henne. In the next election, please give speech to supporting Major Perkle. Hi-hi-hi. Dette er... Jeg går ut fra at han er sånn der... FRP. Hey, hey, hey! I'm Major B.H. Perkle. Now, so nice to meet you. You beat up the town bullies, punched them out big time, kicked their butts, bit their heads off, spit in their eyes, and made them wet their pants. Then you forced them to promise not to make any more trouble. Thank you. What? You want a key to the Turing Entertainment Shack? For someone as great as you, giving you the key could help the town help keep the town peaceful. However, if you encounter a dangerous situation, please don't ask me to take any responsibility. I'll be able to avoid any responsibility, right? Yes. You're such a smart kid. Here's the key to the shack. Although it's small, the key is very important. You seem to have too much to carry. Get rid of some stuff you don't need and come back for... Oh, ja, ok. Ja, for mye ting. Det er en sånn litt kjip ting med Earthbound, at du må alltid ha noe plass i inventoryet ditt. Og nå sier han alltid på nytt, ja. Kjempebra. Da bare fiser vi gjennom det. Bam, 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 bam. Sånn, der fikk vi nøkkelen til The Shack of Doom. Sånn. Da er det på tide å ta turen til, skal vi se. Nei, vet du hva, jeg kan bare gå videre, ass. Jeg har ganske OK med liv og med items og sånt, så vi fiser videre. Til The Shack. Da var det ikke enda, det var ny boss, men de kommer snart. De kommer snart, og den bossen er ganske vanskelig. Det er flere av de bossene her som er vanskelig, egentlig. Så det var nok ikke den eneste gangen jeg der var. Så vi får se hvordan dette går. Der var slange. En liten slange, gutt. Der, ja. Skal vi se. The door is locked. Det gjør ikke noe, for jeg har nøkkelen. Use the key to the shack. Oh yes. Hacks. Da er vi faktisk inne på første dungeon i spillet. Hvor vi skal få den første av 8 melodies. 8 sanger. Og, oi. Ja, riktig. For de her kan være skumle, mener jeg husker. Hypnosis. Nei, vent, det var en fiende. Det er ikke noe vits. Vi må prøve. Ja, de tåler ikke så mye, heldigvis. Så vi får håpe at det her går bra. Attack slugs. De gjør ikke så mye skade, heldigvis, heller. Så det burde gå fint, det her.
Det er så utrolig trippy, merkelig musikk, ass. Jeg digger det litt. Jeg synes det er så... Det finnes ingen andre spill som har den stemningen som Earthbound har. Det finnes ingen andre spill som sånn som Earthbound. Det er... Det er herlig. Oh, baby! Offense went up by three. Yes. Oi, den var... Den hjalp. Da tar vi en kjapp life up. Bare for å ha gjort det. Og så kjører vi. Oi, en mus. Er det en mus? Hello, mus. En rowdy mus. Oi, ja. Han... Ja, det var ikke så ille. Det var ikke så ille. Faktisk. Så da kanskje vi... Kanskje, hvis jeg er heldig, så slipper jeg å dø her inne. For det har skjedd mange ganger jeg har spilt. Det er litt sånn... litt om... Oi! Black... Han mener jeg husker at det er skummel. Er det ikke det? Eller kanskje ikke? Er det han som ikke er skummel? Nei, han er litt skummel. Er litt skummel. Ok. Skatt det siste. Skip sandwich. Skip sandwich er veldig greit. Den, hvis du spiser opp den, så kan du løpe litt fortere. Så det er bra. Men det varer ikke så lenge, da. Det er bare sånn midlertidig power-up boost-up. Back. Pew! Der var den der. Tror det var lurt å levele opp litt på forhånd. Bare for å ha noe health til de folka her. For hvis du er level 4-5 her, så er det fort gjort å slite litt. Oi, jeg liker ikke de smash-angrepet der, altså. De er ikke noe ordentlig til helt tatt. Skal vi se om det er noe mer... Oi, der var en rowdy mouse til. Bruke noen items, kanskje. Bruke noen cookies. Nam, nam, nam. Sånn. Ups. Nei. Slutt. En can of fruit juice. Sånn. Det var greit nok. Ok. Mye mus her. Det... Og så tar de... Skjønner at de får så mye smash-angrepp. Jeg får ikke så mange. Det synes jeg ikke noe om. De er ikke så lange, de dungeonsene her, altså. Ikke vær redd for at dette her kommer til å vare liksom 5 episoder, for det gjør de ikke. Men, vi burde vel kanskje... Eisan! Dette er ikke bra. Det er vel kanskje på tide å avslutte for dagen. Så da får vi nesten gjøre det. Så tar vi en... spiser en burger, og så runder vi av for i dag. Sånn. Det var jo nesten fullt, var det ikke det? Jo, det var ikke langt unna. Ok, men da avslutter vi her, og så sier jeg tusen takk igjen for at dere så på. Tusen takk for meg, og ha det bra! Subscribe!